Hei, i dag skal jeg vise viktigheten med snitt. Vi ser her to deler som er sammenstilt. Delen her borte, den øverste delen, dette er altså en pendelhalteren under. Altså posisjon nummer 1 og 2. Så ser en da at her står det A, og så med pile på, og så er det en sånn snittlinje her. Den snittlinjen blir omtrent så du har kappet denne delen i gjennomhålen. Altså, den ser vi at rauno er mer som hadde kappet i gjennomhålen. Og når pilene peker mot den siden, så betyr det at den halvdelen her, den er veltet over her borte. Så vi ser her borte, ser vi inni da hålet. Her ser du det som skjulte konturer, her ser du det inni. Og samme er her, der er et hål, og så får du det fram tydeligere her. Og jeg bruker ofte disse hålene til å anmerke mer tydelig. Nå er de ført på her, for dette her var det plass til da. Men ellers så fører jeg de av og til på snittet for å få fram detaljene. Sånn at vi ser, her ser vi en skjult kontur av denne, så det betyr at da er det en utsparing her. Og samme på andre siden. Sånn at vi ser utsparingen her, så er den også lik på andre siden. Ja, da er en veldig formidlet.